Vi har en formening om hvordan huset skal bli innvendig. Mm. Men det hadde vært digg om noen som faktisk kan sitte og tegne det opp helt eksakt, komme med noen forslag, og så kan vi levere over de tegningene til Martin, og så si bygg. Så du har skaffet en person som kan gjøre dette? Ja. Han driter i at du Jon Almos, tror jeg. Ok. Og han vet ikke hvem jeg er. Ok. Så dette en helt sånn... jeg har hentet en litt hjelp. En utlending? Noen vil kanskje et utskudd. Ja. Og han her nå. Ok. Hva slags type fyr det? Vi får se da. Kom. Jeg spent. Jon jo en fyr som på en måte han trenger å kjenne at han vinner og at han har litt overtaket. Men det viktig at han kommer seg ned på jorda innimellom. Han høyt flyvende. Han helt der oppe hele tiden. Han hele Norges Jon Almos, liksom. Men han må ned på bakken. Hei. Hei, Sonja. Men jeg visste ikke at dette skulle være et familieprogram. Men det, da det det. Det jeg tenkte med å ringe Øyvind Almos var at det en som kan få Jon til å være litt stille og høre etter, så det Almos senior. Vi trenger noen med litt faglig tyngde ja, som kan hjelpe oss å få litt orden på tegninger og romløsning og litt sånne ting. Ja. Så skal du vite hva du gjør, at denne prosessen kan bli veldig tung og vanskelig. Ok, ja, for du kjenner til... Ja. Han går veldig nøye til verks. Ok. Ja. Sånn blir det. Og så vil du ha det beste plass til øya. Nei, hvis du gjør sånn. Da har du passasje mellom her. Kan den være en meter fra, hvis man vil det. Så den kan være... Der. Da det god plass bort. Passasje hele der. Og da det god plass til den. Jeg og faren min tenker ganske likt. Han vil teste ut alt i en til en. Han vil få fram pappplater og bygge opp sånn at man ser... Vi skal si at her, kanskje kjøkkenbenken kan være her, kanskje spisebordet kan være der. Så vil han sette opp pappplater og lage spisebord sånn at man får sett hvordan det ser ut. Er du enig med faren din, eller? Er det på bølgelengde? Akkurat bord som slås opp, det... Jeg skjønner ikke helt når man skal slå opp det bordet. Nei, det jo når det trangt, og så skal man ha dans, for eksempel. Da. Så det god plass, egentlig. Ja, det blir plass til det greiene her. Ja. Innpå der. Så at med muligheten for å lave den der ønskede kjølehjørnet. Og den må i hvert fall være sånn at man kan komme inn og så gå... Rett over her. Og sånn. Ja. Å, så det vil si at den står litt her, da. Det jo ikke mulig. Det var litt deilig å se at Jon ble litt liten. Han har jo respekt for faren sin. Og han sier plutselig ikke så mye, og mener plutselig ikke så mye. Det var litt sånn, nei, jeg kan holde den der. Det går fint, det. Ja, det blir ikke det bra. Når man kommer inn her og ser den øya, er det en øye som han liksom har lyst til å... Som han smiler til? Ja. Ta bort de veggene her. Det blir... Vi står fortsatt på dobbeltdør ut der. Spiseplass. Kjøkkenøy, og selvfølgelig masseovnen, og så blir det en... Og da blir kjøleskapet der. Kjøleskapet blir her. Mm. Kanskje jeg skal ha Øyvind i litt sånn i bakhånd, litt på speederen, hvis det blir litt... hvis Jon blir litt oppesen, og trenger å jekkes ned litt, så kan vi ringe Øyvind. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!